Og den hjelp vi kan puste opp litt inn i bakken på toppen, så står stjerna vår klar, altså han sitter nå på bommen der oppe. Vi har han i bildet, start nummer 30. Han har ledet hele mesterskapet, og vi leder oss til å ta imot Marius Limi! Nå får han 19 meter på Marius Limi. Men det er nok i denne streken. Men Limi får han bare til å se at det ikke blir han. Limi! Da han banker både Timmy Sykes og Kjellan Kraft her da på slutten og beholder ledelsen sin, Arjen. Ja, han er verdensmester! He is the world champion in Mario this season! Gratulerer Marius Limi. Marius Limi for Olympic champion and world champion in the same season. Blåre blir ikke. Og da se hvor bra Marius Limi er. Han blir gratulert av lagkammeratene som kommer ut på setta i Vikersundbanken. Og gullbressen er på ved feiring i Vikersund. Du er der! Gratulerer Marius Limi! Han vinner med 9 poeng.